alt sammen. Jeg tenkte altså å forklare hvordan detox fotbad fungerer. Og den ser slik ut, så at man kan bestemme selv hvordan man skal bruke den. Det er helt opp til hver enkelt. Dere kan bruke den sånn. Eller sånn. Det er helt opp til hver enkelt hva man ønsker. Og denne her sånn, denne adapteren er veldig viktig. Også få på plass. Og da er det bare å smekke den på her sånn. Slik. Så at den ser sånn ut. Her sånn er det av og på knapp. Den er lille blå her. Og så har vi 1, 2, 3, 5, 6 lys. Den første lyset, den skal alltid lyse grønt. De fem siste, det skal være oransje lys. Og det er 5 minutter på hver lys. Så at man kan stoppe denne prosessen. Når man vil selv. Men det er maks halvtime. Altså en gang hver dag. Og så har vi noen tilleggstilbehør til denne fotbaden. Det er en sonde som ser slik ut, som skal jobbe med vannet og kroppen. Den puttes her sånn, i denne firkanten her sånn. Slik. Men før vi kan ta så putten ned der sånn, så må man ha en mellomlegg. Man må faktisk rett og slett ha en mellomlegg oppi der da. Mellomleggen ser slik ut. Det er en form for pose, kan man kalle det for. Og det har noe med all den slammen som den vil jobbe med. Også prøve på å få trekt det ut på en sikker og helsevennlig måte. Og all slammen vil rett og slett samles opp i denne posen til slutt. Og da ser denne fotbadet sånn ut med poser. Og da kan man ta og koble denne sonden til fotbaden. Så at den ser slik ut. På samme firkanten. Men da må man også ha en ledning. Og ledningen, det er til denne sonden. Altså denne apparatet her heter sonder. Følger med alle fotbader. Også kabelen. Klikk, så sitter den der.
Og her. Og så kan vi ikke glemme at den skal også ha strøm. For dette er jo kabelen til å altså kan starte fotbadet. Og denne skal også inn i et hull. Slik at den ser sånn ut. Denne her sånn skal settes direkte inn i veggen. Og så må huske på å også fylle opp i vann her sånn. Men det holder egentlig med to sånne skjeer med salt oppi vannet. Som skal oppi her sånn. Og så kan man sette i gang prosessen med å putte føttene oppi vannet. Men det skal jeg vise. Da får vi fortsette. Her sånn er det vann. Dere bestemmer helt selv. Graden i vannet. Jeg liker litt sånn lunt og lunka. Og nå så tenkte jeg også vise det med salt. For da putter man salt opp i vannet. Jeg liker altså stønt litt rundt det. I vannet, på den måten her sånn. Dere bestemmer helt selv hvor dere vil putte det inn. På denne måten her sånn. Og så tenkte jeg å vise dere hvordan den funker også. Fortelle hva fotbaden hjelper imot da. Kaffe. Eller andre ting som ikke er fullt så sunt for kroppen. Her sånn har jeg en kopp med varm kaffe oppi. Ikke så veldig sunt eller godt for kroppen min hvertfall. Her har jeg brus. Veldig syrlig. Ikke sånn kunne unngått det. Men det funker med fotbad. Og det er det som er det eneste som funker. For imot denne og kaffekoppen min. Men jeg har også chips. Her sånn. Jeg er ferdig med 1000. Fotbaden, den hjelper meg veldig der sånn, med å få vekk noe av det som ikke er fullt så sunt for kroppen min da. Når det gjelder det der. Men fotbaden, den hjelper. Jeg håper egentlig at dere lærer noe av det jeg prøver å forklare nå. Og da tar jeg av meg sokkene, men det er vanlig med sånn som disse her sånn da. Men det er én ting som er forskjell,
Fra den fotbaden man kjøper i vanlig butikk, til denne er sånn. Man må ha vann ved siden av. For man blir veldig, veldig tørst av denne maskinen. Her sånn. For da bare putter man føttene opp i vannet, og så starter man. Her sånn lyser det grønt, så at jeg ser det. Og så vannet må være klart. Så det tar ca. 5 minutter på hver lys. Og denne fotbaden, den er spesiell, for den jobber veldig med føttene. Også resten av kroppen altså. For denne her som kan erstatte ca. 60 akupunkturpunkter på hele kroppen. 60. Så det tar litt tid da. Dette er sånn. Her sånn ser det at det begynner også å bli misfarget i vannet, så vidt det er. Og det har noe med hvordan denne sonderen jobber. For den trenger ut, hva skal man kalle det for, søppel, eller noe sånt, ut av krempen da, eller ut av føttene. For det er under føttene som det er størst sånne poren. Mener at det er på hvor det heter. Det er for å rense kroppen da, innenfor den. Dette er bare en opplæringsvideo, så jeg ikke misforstår hva jeg prøver på å forklare. Noen ganger så kan det hende at vannet ikke skifter i det hele tatt. Og da har man kanskje renset litt for mye av kroppen sin. Men denne gangen så har jeg gjort det med vilje. Og så spise usynt for å vise hvorfor vannet skifter farge. Det er på grunn av at de siste dagene så har jeg spist veldig usynt mat da. For å illustrere at det går ut via føttene mine, det usunne. Det var bare noen eksempler for å vise hva maskinen gjør da. Så at når man har sittet i en halvtime for eksempel, man må ikke sitte så lenge. Man kan sitte bare 15 minutter, hvis det er ønskelig. Derfor sier jeg alltid nei til brus, godteri, kakao, sjokolade, kake, vanlig grøt, sånne ting. Sier jeg nei takk, men jeg sier ja takk, bestandig til vann. For meg så synes jeg at vann er godt sånn som den er.
Og innimellom skjeier jo ut litt med saft i helgene. For meg så er det bedre. For da får jeg den rutinen til at jeg vil akkurat det. For vann, det... Vann er sunt. Vann er godt. Og jeg liker det. Og så vet jeg altså at vi mennesker, vi er basert på 75-80% med vann i hele kroppen vår. Så vi trenger vann. Men på en halvtime, da kjenner man sånn der kribling under føttene. Det er nesten som at det kiler under føttene, og det er sånn deilig følelse, synes jeg da. Noen som ikke liker det, og andre liker det, så ja. Vi er forskjellige, så enkelt er det. For denne fotbaden her sånn, kan man bruke hele året. Her sånn. Her har de, nå har maskinen nettopp gått 5 minutter. Jeg mener at den første tida, altså den greia inne, den må være på 10 minutter. Men følge virksanvisningen, så er den på 5 minutter på hver lys. Jeg har tatt tida, og så vet jeg ikke hvor lang tid det tar, og det tar nesten 40 minutter, hele prosessen. Men følge virksanvisningen, så er det halvtime. Sinkus. Men jeg synes at det er like langt uansett, da. Men jeg tar jo dette hver dag og føler at det er litt forskjellig, men noen dager så går det fort, men da bruker jeg stort sett telefonen, og så ser på et eller annet film. Et eller annet. På telefon. At jeg ser på film, er på YouTube, Facebook, da går tiden mye fortere. En gang i året så synes jeg at det er viktig, altså kan være litt grønne usyn. Jeg mener, litt grønne usyn. Spise sjokolade og spise alt. Is, kake, uansett. Og da er det en gang i året, mener jeg da. Mens andre mener alle høytider. Men det er opp til hver enkelt helseentusiast da. Jeg mener den typen da. En som liker altså ta vare på kroppen. Men det står veldig mye i virksanvisningen også, hvordan denne funker. Men jeg viser det på videoversjonen da, så at det blir forenklet litt da. Så at man slipper, så må ta opp denne virksanvisningen og lese gjennom alt sammen. Yes. Håper endelig at dere har lært noe. Så at dere ikke gjør noen feil. Ok. Det var alt, folkens. Håper egentlig at denne videoen var noe lærerikt, så at dere kan lære. Tusen takk. Ha det.